Hva skal jeg si da? I dag, når jeg logget våkna, så setter jeg på PC-en. Jeg tar på den. Og så holdt på å bøle. Ikke det? Nei, vi logget på bloggen da. Så at jeg var på førsteplass. Da blir det skikkelig bra. Første dagen greier. Så King 5 og var helt stille. Så må vi nesten ta en seiersdag. Ja, vi må nesten det. Da skal jeg bare åpne Spotify. Og så forresten, så tenker jeg at vi kan lage sånn der må gjøre-video. For det er jo ganske skjønt. Ja. Hvis dere bare kommenterer for de små hjertene om hva dere vil gjøre, så ønsker vi ta den eller den. Den. Den, ja. When it was just a fling before, now you're the one. See, all I did was blink twice. From my homie to my only number one. Så, og jeg skal hjem om 1,5 time, cirka. Og det er veldig bra at så mange besøker bloggen vår, fordi jeg setter veldig pris på sånn at vi kan fortsette å blogge da, for da føler vi oss litt spesielle, liksom, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, det var det jeg hadde å si. Skysso. Yo, gangsta.